God morgen. Det er blitt dag 4 på turen, og med vakre Eidfjord i bakgrunnen så er det tid for første etappe av turen i dag, som går til Voss. Fikk sove godt her i Eidfjord i natt, og litt senere start på reisen i dag enn tidligere dager. Klokken er nå 9:10, og bussen går 9:30 fra like her borte. Dagens første buss er langs samme rute som jeg tok fra Geilo i går. Det føles litt vemodig å forlate vakre Eidfjord allerede, men dagen i dag skal by på mange naturopplevelser. Det er nemlig en aldeles fantastisk morgen her i Hardanger, og bedre skal det bli. I Eidfjord sentrum stiger en lokal pensjonistgruppe som skal ut på tur ombord på bussen, og dermed blir vi noen minutter forsinket. Hardangerfjorden fremstår i sin aller flotteste pryd i dag. På Bu er det en kjapp overgang til bussen som venter på oss, og like etter tar vi en 270 graders sving i rundkjøringen i tunnelen. Deretter er det over den spektakulære Hardangerbroa og til Granvien. Der er det noen minutters ventetid før bussen bytter nummer fra 945 til 925 og tar oss videre til Voss.
På Voss har jeg god tid denne formiddagen. Jeg spiser lunsj og tar en liten tur rundt i sentrum og nyter finværet. Selv om vi nærmer oss september, er det ordentlig sommerstemning i Voss. Det er ikke til å legge skjul på at Voss er en turistmetropol. Jeg hører mer engelsk enn vossamål i gatene. Jeg har vært en time her i Voss, fått noe å spise, vært nede på strandpromenaden og kikket, filmet og tatt litt bilder. Det er 20 minutter til bussen mot Vik og Sogn går. Det går bare 2 busser om dagen over Vikafjellet, og min buss var dagens første. Jeg hadde ikke noen spesielle forventninger til et fjellpass som jeg bare kjenner fra veimeldingene på radio. Men den spektakulære naturen startet med en gang vi kjørte av Europaveien, og inn på den smale fylkesveien og inn i Juva.
Vi var et kvarter forsinket over Vikafjellet, men bussen videre ventet på oss. Denne turen var utover langs fjorden og frem til turens første ferje. Den over Sognefjorden til Hella. Bussen var med på ferja, så jeg regner dette som en bussreise. Selv om vi fikk gå ut på dekk, og jeg fikk fortært turens første svele. Da har jeg kommet til Hella ferjekai etter en fantastisk tur over Vikafjellet. Det var helt ubeskrivelig, både selve fjellpasset og nedkjøringen mot Vik. Etter bussbyttet i Vik så kjørte bussen videre mot Vangsnes, der den kjørte ombord på ferja, som tok oss over til Hella ferjekai på litt over et kvarter. Her venter jeg i ca. 50 minutter på bussen som skal ta meg videre mot Førde. Ny bussrute og ny ferje. Denne gangen må vi først over Fjerlandsfjorden, og så følger vi Sognefjorden vestover. Balestrand har trukket turister langveisfra i århundrer, og med landskapet rundt er det lett å forstå. Lenger vest begynner det å sky litt til, og de første regnbygene på turen svever forbi. Det blir flere av dem de neste dagene.
Førde noen timer. Vært ute og spist thaimat, som jeg alltid gjør på torsdager. Og tatt en liten gåtur rundt. Nå er det snart leggetid, og det er viktig å være uthvilt foran i morgen. Fordi det blir en lang dag. Men dagen skal ende med at jeg kommer til litt gamle trakter rent personlig. Det er klokka snart 8 her i Førde. Det er en lang dag foran meg, men dagen preges hovedsakelig av venting. Det blir ganske lange overgangsperioder. Ellers så tror jeg nok at hvis jeg hadde valgt, så hadde jeg nok overnattet i Sogndal i stedet for i Førde. Og det er ikke på grunn av hotellet, for det var kjempefint og jeg får veldig godt. Men jeg har funnet ut at jeg tror naturen mellom Sogndal og Skei, som er neste punkt, hadde vært mye flottere. Men det får bli en annen tur. Buss 100 skal gå til Nordfjordeid, men jeg tar den kun til Skei. Der kan jeg bytte til buss 130, som kommer fra Sogndal og skal til Stryn. Skyene har kommet, men regnet holder seg fremdeles såpass beskjedent at stemningen blir trolsk. Og det er ikke noe annet sted som egner seg bedre for en trolsk stemning enn det norske fjordlandskapet. Det er få steder jeg heller vil vente en time på bussen videre enn på Skei i Jølster. Jeg kunne sittet og sett utover vannet og opp på fjellene resten av dagen. Men ruteplanen røsker meg ut av drømmeverdenen.
Etter en time på Skei bar det videre gjennom bratte daler med høstfarger til Byrkjelo. Der tok vi av hovedveien og tok den svingete veien over Utvikfjellet. Ved Nordfjord hadde regnbygene blitt mer hissige, men turen rundt hele Nordfjord bød også på mye flott natur, da solen av og til stakk gjennom skylaget. Enormt mange turister i Loen, og spesielt i Olden, der cruiseskipet Queen Mary 2 lå til kai. Turistindustrien klarte ikke å sluse alle cruiseturistene inn til sine opplegg, og det var faktisk 3 turister som valgte å ta rutebussen fra Olden til Loen. Litt over 3 timer på Stryn, og en stor del av tiden ble brukt med nettbrettet på Stryn folkebibliotek like ved rutebilstasjonen. Bussen fra Stryn fulgte dalbunnene på kryss og tvers i fjordlandskapet, og vi stoppet innom både Hellesylt og Stranda. Tidlig på turen krysset vi grensen inn i turens 5. fylke, Møre og Romsdal.
Høsten hadde gjort sitt inntog. Det var blitt ordentlig kaldt, og det kom stadig hyppigere regnbyger. Toppene av Summersalpene var hvite av ny snø. Noen lange reisedager hadde tatt på, og jeg fikk etter hvert ganske vondt i hodet. En times pause på Moa gjorde godt, men kvelden var godt i gang da dagens siste buss for meg forlot Moa litt etter klokka 8. Regnet øste ned deler av tiden, men de gangene sola brøt gjennom, ble det mulighet for flotte kveldsbilder. I Vestnes måtte vi vente en halvtime på ferja til Molde, og derfor hadde regnværet definitivt seiret. Kraftige regnbyger trommet både på taket av bussen og på vinduene på ferja.
ja, det hadde både blitt mørkt og et ganske ufyselig vær ute. Da jeg kom hit til Molde, så da tar vi oppsummeringen av dagen her. For meg er det litt spesielt å komme tilbake inn til Molde. Her studerte jeg i 4 år, fra 1996 til 2000, og har ikke vært tilbake igjen her siden. Nå gikk jeg gjennom sentrumsgaten her og bort til Hotel Alexandra, hvor jeg bor. Da jeg studerte her, så var jo Alexandra det store prestisjehotellet her. Det er jo fortsatt et fint hotell, men det har jo dukket opp et par utfordrere her, blant annet seilet. Men det var ganske greit å overnatte her. Det var ikke så dyrt heller. Så da måtte jeg jo benytte anledningen. Det har vært en lang dag i dag. En veldig fin dag for den saks skyld. Men spesielt etter stranda så begynte jeg å få ganske vondt i hodet. Jeg satt på feil side av bussen for å få med meg det fineste. Det begynte å regne ganske kraftig, så det var ganske vanskelig å filme og ta bilder. Og mellom Ålesund og Molde så var det heller ikke lett å filme. Det var høye voller på hver side av veien. Det var frodig, og det begynte å bli mørkt. Ellers så har det jo vært en dag som har vært mye venting. Det var en drøy time på Skei, 3,5 timer på Isbyen heter det, men der fikk jeg spist lunsj og sitte på biblioteket litt. Så ble det den ekstra timen på Moa utenfor Ålesund. Jeg var så sliten etter bussturen at jeg måtte bare gå inn på en matbutikk, kjøpe meg noe drikke og noen Paracet. Så det ble en time. Jeg tok en buss som gikk en time senere mot Molde. Og den bussen måtte være en halvtime på ferja fra Vestnes til Molde. Så det ble ganske sent innen vi kom til Molde. Men i morgen er en ny dag. Da er det lørdag, og da går turen mot Trondheim. Jeg vandrer rundt i Molde en duskvåt lørdagsmorgen. Jeg besøker gamle steder, slik som studentboligene jeg bodde i 4 år. De var ganske sørgelig forlatt, både av meg og av studentsamskipnaden. Naturen hadde begynt å ta over. Molde sentrum hadde fått seg en god ansiktsløftning, og særlig var den nye strandpromenaden i sentrum fin. Men været var ikke ideelt for en lengre tur her. Rutebilstasjonen var imidlertid like kjip som for 25 år siden, og nå fremstår den som en liten skamplett på Moldes fasade. Rute 905 kaller seg Fram Ekspress, men er ikke en ekspressbuss etter min definisjon. Den kjøres av det fylkeskommunale trafikkselskapet Fram, og bruker vanlige fylkeskommunale billettakster. Det er mange som skal til Trondheim denne dagen, men siden jeg er tidlig ute, og det ikke er noen barn som skal med, så klarer jeg å kapre et sete på første rad. Været i starten på turen er begredelig. Det er ofte tett med yr og tåke. Men det er både spektakulære broer og fin natur å se, selv om naturen i dag ikke kan nå opp mot naturen de 2 foregående dagene.
ferjeoverfarten mellom Kanestrøm og Halsa er det lengre mellom regnbyggene. Vi krysser inn i turens 6. fylke, Trøndelag, og etter vi har hatt en lengre pause i Surnadal, forsøker til og med solen å stikke gjennom skylaget, men klarer det ikke helt. Bussen kjører gjennom svært rurale strøk og stopper innom små lokalsamfunn langs veien. Første større tettsted er Orkanger. Fem timer etter avreise fra Molde kjører vi gjennom sentrumsgatene i Trondheim og forbi Nidarosdomen. Selv om Norges midtpunkt er lenger nord, så føles Trondheim ut som om jeg er halvveis på turen. Nå kommer de delene av Norge jeg kjenner minst, og jeg gleder meg til å oppleve Nord-Norge. Her i Trondheim har mine gode venner Håkon og Nina gjort klar en god seng, og har vaskemaskinen også klar. Tusen takk for gjestfriheten.